Hallelujah. Hallelujah. Shabarato prasando la magera, la magera, la magia. So che For deg som plages med varmen, så kan jeg forsikre deg om at det hjelper ikke å lufte. Og dette er ikke en vanlig varme, dette er den hellige ånds nærvær. Og den hellige ånds nærvær er mektig, og han er den Gud som svarer med ild. Og hvis du kjenner på en varme, så... Det er ikke hetetokter, det er hans nærvær.
Den hellige ånds nærvær. Og det er ikke noe vits i å protestere, for han har bestemt hva han har tenkt å gjøre denne helgen. Og det er bare å følge med. Så du får heller ta på deg singlet på neste møte. For dette kommer til å bli hett. Takk, Jesus. Ja, det hjelper ikke å skru ned varmen her. Jeg skal bare forsikre deg. Takk, Jesus. Ja. Takk, Herre. Jeg skal prøve å si noe fornuftig. Det er ikke så enkelt i den settingen her. Husk på å skru av lyden på telefonen din. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Der var den skrudd av. Jeg har fått tillatelse til å lese en e-post. Som ble skrevet for en tid tilbake. Jeg lurte på, skal jeg begynne med den? Så tenkte jeg, ja, det skal jeg. Jeg har fått tillatelse til å begynne med den, så jeg skal gjøre det. Hvis du er redd for at den hellige ånd skal forsvinne på grunn av en e-post, så kjenner ikke du hellige ånd. Ballangen 16.10.14.01. Ugradert. Punktum. Skotselv 16.10.2016. Utgangspunkt. Kolon. Flere års tilbakegang. Sløvt bønneliv. Våger ikke lenger å bruke nådegaver, bortsett fra enkelte ganger å be i tunger. Lengsel etter fornyelse. Er det noen som har det sånn? Bestemmelsen. Jeg har i lengre tid vært med på bønnekafé på Saron i Hokksund, hvor jeg har blitt løftet opp og oppmuntret. Jeg har også deltatt på kurs i indre legedom, og det har hjulpet meg. Likevel kjente jeg på behovet for å gå til siden fra hverdagen og være fokusert på Jesus i noen dager. Høres det kjent ut? Har du gått til sides for å være sammen med Jesus i noen dager? Jeg håper det. Håper ikke du har kommet bare for å få underholdning, eller for å... Jeg håper du har kommet for å søke ham. Solfrid Jepsen, det er også meg hvis ikke du har fått med deg det, fortalte hva som skulle skje i Ballangen. Jeg måtte ha en ukes bønn, skråstrekk, betenkningstid. Så var jeg klar. Punktum. Opplevelsen. Jeg reiste opp sammen med Bjørn Jepsen. Det er også verdens kjekkeste ektemann som sitter ved høyre der borte. Og vi ble godt mottatt. Jeg møtte bare positive mennesker der. På fredagsmøtet så jeg at det ikke var noen låst liturgi. Det var bønn en halvtime før møtet. Jeg gløtta på døra og så en bønnering. Best å ikke forstyrre, tenkte jeg. Jeg kom tilbake da det ordinære møtet skulle starte. Det hadde visst vært ettermøte før møtet. For det lå fire stykker på gulvet og ble betjent av ånden. Jeg satte meg langt bak for sikkerhets skyld. Pass deg, du som sitter bakerst. Da Solfrid underviste, kjente jeg det som om jeg ble pepra. Som å stå mot vinden i regnvær i stiv kuling. Så der er døra hvis du ikke kjenner deg helt trygg. Men jeg ble ikke våt og kald, bare oppmyket.
Dråpene var tørre. Det kom et budskap i tunger, og jeg fikk gåsehud. Tenk om jeg må tyde. Kjenner du deg igjen? Det varte bare noen sekunder før jeg slappet av, da jeg forsto at en annen hadde tydningen. På fredag kveld ble jeg engstelig. Tenk om jeg må reise hjem uten å ha fått noe? 3! Lørdag ble jeg igjen peppret under undervisningen. Akkurat som fredag. Lisbeth talte i tunger. Det er vår eminente Lisbeth i bakerste raden her. Skal vi se hvor nå datte jeg ut. Lisbeth talte i tunger, som hun også hadde gjort på fredag. Denne gangen varte gåsehuden helt inntil vi hadde ventet på at noen skulle tyde, og en begynte. Jeg fortalte det til Lisbeth etterpå, og hun svarte med «Tenk på det». Tror du ikke noen har fortalt henne at å bruke disse gavene er for meg som å kjøre bil med håndbrekket på? Så tungetale er ikke den eneste gaven hennes. Natta etter at jeg hadde bestilt billetter, drømte jeg at jeg var kommet til Ballangen og åpnet kofferten for å finne toalettmappa. Den var ikke der. Dette var altså en drøm. I stedet fant jeg 2 oppvaskkluter i mikrofiber med hekla kant rundt. Og en stor blank brødpose, 3/4 full av såpestykker. Onsdagen før jeg reiste nordover var jeg til forbønn og så et syn, så at noe ekkelt på halvrotten ble spadd ut av mitt indre. Men det var en stor flekk igjen etter det. Og da Bjørn ba for meg på lørdag, gikk det bare 10 sekunder før jeg lå på gulvet og drømmen ble oppfylt. Herren drev med innvendig rengjøring. Det var klutene og sopp. Søndag var det ei som ville prøve å legge hendene på meg for å finne ut om hun hadde gaven for å be for syke. Det kjentes veldig overbevisende ut. Samtidig sa ånden til meg, du skal salve hendene hennes til tjeneste. Jeg gjorde det, og det kjentes godt og riktig. Hadde det vært før, ville jeg sittet på stolen og hatt det mer og mer vondt helt til det hadde vært for sent, og nederlagsfølelsen hadde overmannet meg. Det må ha hendt noe. Dette er noe av det jeg opplevde. Mer generelt vil jeg si at det å være hele helgen innenfor Herren sammen med alle disse herlige søsken var en berikelse. Kjærligheten og omsorgen jeg opplevde var vidunderlig. Guds nærvære har gjort noe med meg. Trangen til et dypere Jesusforhold er blitt sterkere. Jeg er ikke helt den samme. Hva undervisningen angår, skjedde det som vanligvis skjer med meg. Jeg husker ikke mye akkurat nå. Men det vil dukke opp i minnet i forskjellige sammenhenger når jeg trenger det i fremtiden. Og det preger mitt ubevisste jeg. Rent praktisk var det godt å være der med en god seng, god mat og trivelig miljø. Konklusjon. Dette er agape. Den uforbeholdne kjærlighet. Anbefalesverdig. Så står det med store bokstaver dypere, sterkere, høyere, mer med 4! Får jeg en ny mulighet, sier jeg. Ballangen, her kommer jeg. Vi er ikke ferdige. I stor takknemlighet, og så kommer navnet, det skal du få etterpå. Og så nederst i parentes står det, tallene etter Ballangen på øvre linje er år, måned, dato og serienummer for å få dokumentet til å plassere seg riktig i datamaskinens arkiv. Ja. Gud tåler det. Jeg skal gjenta i stor takknemlighet Kåre Hagen, som er her for 10. Han er her for 10. Dette skrev han etter den første runden. Og det er veldig spesielt å kunne peke på at det er ikke alltid at vi på en måte tør alt. Det er ikke alltid vi tør å kanskje kaste oss inn i det som skjer. Kanskje vi ikke forstår. Kanskje vi ikke
Vi har kanskje aldri vært på den type gudstjeneste før. Kanskje vi redde for at vi gjør noe feil, redde for de tingene. Jeg husker Kåre, han sto her, og når bønneringen var, så tittet han i døra, ikke sant? Og bare, oh, bare lukte fort igjen, bare, oh, ja, dette er sikkert. Ikke sant? Og det har noe med det at disse helgene, de er så, de berører så på dypet. Men det vi er ute etter er, hva skjer etterpå? Hva skjer etterpå? Fordi at det er veldig sterke møter folk har med Gud her. Men poenget er, hva gjør du med det du har fått? Hva gjør du med det? For det står nå om en stadig ild skal holde brennende. Det, og det er du som må holde den brennende. Det er ikke noen andres oppgave. Det er ikke pastoren din sin oppgave, eller veninner dine, eller kameratene dine, eller bønneteamet ditt. Det er din oppgave å holde disse tingene levende, og holde de brennende. For ellers så slukner det. Rett og slett. Og det er noe med det å samarbeide med den hellige ånd. Og jeg tenker, ja, nå var han forsiktig, og jeg husker hvordan det var han satt på en av de bakerste. Og neste møte så satt han litt lengre frem. Neste møte igjen så var han litt lengre frem, og så satt han, og så stod, var han klar, så var han førstemann til forbønn. Og Gud møtte han. Bom. Og jeg tenker, for de som på en måte, altså dere vil komme til å bli kjent med Kåre gjennom denne helgen her. Og du vet at han lar seg ikke lure. Han har sin notatbok. Han har sine penner. Notatboken er godt skjult bak den ene buksesælen, men den stikker frem. Og den er stadig oppe, og pennen er flittig og noterer. Så jeg har hørt rykte om at han hadde et kallenavn for mange år siden, han ble kalt for professoren. Så han er en skarping. Jeg er veldig stolt av å kjenne en sånn person. Jeg har blitt kjent med en da etter hvert, kan man si. Han kommer helt sikkert til å, hint, hint, han kommer helt sikkert til å vitne på søndag. Ja. Så jeg tenker, om du har kommet hit og tenker bare liksom, hva er det som skjer, hva er det, liksom, og med forventninger og alle disse tingene. Dette her er helt, dette er en base, hvor du kan få lov å kjenne at du kan få lov til å både å bli brukt, men også bli betjent. Ikke bare, for du får ikke lov å komme hit med en titel. Kommer du med et visittkort i baklommet her og prøver å imponere noen, så er det folk ler av deg. Her går vi i raggsokker og er bustete på håret stort sett jevnt over, og er du ikke bustete når du kom, så blir du i hvert fall innen du går ut igjen. Her er møtene lange. De går i ett, de går i hverandre. Vi er nede og drikker kaffe, noen av oss. Noen er nede og drikker kaffe, opp igjen og får forbønn og ned igjen. Og det er en sånn frihet i huset. Så det er bare sånn, jeg hadde lyst til å bare legge det teppet for deg. Det er, når du bestemte deg for å komme hit, så startet du på en reise. Uansett om det er første gangen, eller om det er femte gangen, eller om det er, men Gud starter prosesser og reiser i oss da. Og når jeg skulle forberede dette her med på en måte, jeg spør Jesus, hva vil du at vi skal kalle disse helgene, hva er paraplyen, hva er overskriften, hva er, så venter jeg, og så lytter jeg, og så hører jeg hva, for dette det er sånn, ja, en, liksom, ja, en helg i Guds nærvær, ja, det er jo fint, ja, altså, du har alle disse her, men så har du, hva er det Gud sier? Og for meg så var det sånn at jeg lyttet, og så hørte jeg et ord, og så tenkte jeg, nei, for det er på engelsk, og vi skal ikke være så kule. Vi må ha noe på norsk, men på norsk synes jeg det hørtes litt rart ut. Så jeg vet ikke helt det som, men for deg som har sett invitasjonen på Facebook, da, så det ordet jeg fikk var med bindestrekk, så er det react. Det betyr jo på norsk, da, reager. I sånn, hallo. Men, og disse ordene, de kjenner jeg på en måte klinger over det at det er på tide å reagere på den stimulin som Gud faktisk gir oss. Når vi får møte med han, så er det på tide at vi gir en motreaksjon, og at vi handler på det vi får. Fordi at Gud har ment å utruste sin menighet for å forløse hans rike.
Og hvis vi bare sitter og, ja, halleluja, å, det var fint, og nytt møte, men jeg vet jeg har et konferanse neste helg, for da skal jeg på den, og så, er det, og så gleder jeg meg til sommeren, for da er det også noe greier, og så er det, men i stedet for, ja, hvorfor ikke nå? Hvorfor ikke nå? Og så tenker jeg igjen, hvorfor ikke på en måte, altså nå har du satt deg helgen forhåpentligvis, jeg regner med du har gjort det. De fleste, jeg skjønner jo at ikke alle kan det, men likevel, så er det, når du setter deg en helg, og sier at, vet du hva, jeg ønsker å være sammen med Jesus, du setter deg en helg, så kan det hende at du får et veldig sterkt møte med Jesus. Vi har måttet nærmest bære folk gjennom sikkerhetskontrollen på flyplassen, og nesten ikke fått dem med oss hjem. Og de har vært sånn i en uke og litt til. Det er noe med at det liksom, er du, liksom, ja, herre, jeg vil, møt meg, men jeg, før klokka, og så må jeg helst være ferdig innen klokka 7 på mandagsmorgen. Altså det er noe med det at, ok, hvis du virkelig vil, så vil han mer. Liksom, har du kommet for å møte ham? Har du kommet for å bare legge vekk alle dine planer og alle dine agendaer, og bare møte ham? Og her så er det sånn at du kan fort møte ham nede i kjelleren, du kan møte ham på do, du kan møte ham på trappa, du kan møte ham overalt. Det er bare sånn, fordi at han er her for å møte deg. Da. Så jeg kikket litt på dette her. Da. Nå er jeg veldig sånn teknisk, men det, du tåler det. Fordi at jeg kjenner, jeg vet veldig godt at det er ikke sikkert at jeg greier å lese de har skrivet senere. Så, men dette her react da, reager, re er jo noe med det at du på en måte du føres tilbake til det opprinnelige. Altså dette her med at du blir satt, vet du, alle trenger ikke å se på at hun går, det går fint, hva skal du? Alle bare, åh, Jesus, og bare, hå? Er det noe som skjer? Hå? Altså, vi er som sånne, ja, det går bra. Hå? Bare for å understreke. Ja, kjære Jesus. Ja da. Kjære Gud. Ja. Reager, da. Det er også alle ser. Kan alle bare følge med på Siri nå? Ja, det er nok det hun driver med, skjønner du? Der, ja, hei! Ja, jeg skjønner det, men det hjelper ikke noe. Ja da. Ja. Ja da, jeg bare venter på at alle skal være opptatt av det de skal være opptatt av. Ok. Re, det er å føres tilbake til det opprinnelige, føres tilbake til husets inngang. Føres tilbake til sånn som det, altså den gang da du virkelig kjente at det bruste, blodet bruste i årene, og du kjente at ingenting er umulig. Altså føre oss tilbake til det punktet, om det har vært et lite glimt i 3 sekunder, eller om det har vært en sterk frelsesopplevelse, det vet jeg ikke. Men på et eller annet sted der hvor du hadde den barnslige trua, hvor du bare greip taket, bare ingenting er umulig for min Gud. Altså bare den her, der hvor du kjente dette, hvor Gud ønsker å føre oss tilbake til det opprinnelige, den opprinnelige troen, den opprinnelige, barnslige, sterke, trygge tilliten til at han er den han sier seg å være. Sånn det ble innledet her, at han sier, jeg er den jeg er. Han er ordet manifestert, han er den han sier han er, ordet er sannhet. Det å tro på ordet, tro på det å komme tilbake til den biten der. Ikke bare tro, ja da, jeg tror på ordet, men det her med at vet du hva, jeg tror såpass at jeg faktisk våger å gå på det. Så dette her med kom tilbake til utgangspunktet, inn til Faderen, inn til hans hjerte, der hvor du er født, der hvor du kommer ifra. For før jeg dannet deg i mors liv, kjente jeg deg. Du kommer ifra hans hjerte. Du er hans drøm. Kom deg tilbake inn i den posisjonen. Bli, altså, reager. Kom deg tilbake til denne utgangspunkten. Så vet du, ja, det var noe som jeg hørte da. Nei, vet du, jeg har aldri hatt noen frelsesopplevelse, jeg.
Ja, og så? Har du aldri, aldri noensinne følt et lite pinglefrø av tro, liksom? Har du aldri merket noe som helst? Ja, kjære venner, da er du på rett plass. Det skal vi da få ordne, ikke sant, Jesus? Men kan du si at jeg da begynte å kikke, da, for jeg liker det på en måte å kikke litt fram. Ok, hva sier dette ordet her da? Og jeg elsker å jobbe med grunntekst, men akkurat dette er ikke bibelsk grunntekst da. Men i hvert fall så står det noe her om at så står det at jeg måtte jo notere da. Altså, reager, react, det er jo da et verb. Så det er også noe du da må gjøre. Og vi kan jo ikke ha det, for vi har jo så mye nåde. Skal vi gjøre noe nå? Nei, da gidder jeg ikke, altså. Ja. Men det er, altså, reagere. Agere er å handle som en respons på det du hører. Det å gi en respons, det å gi en, det er noe som skjer, da. Og det er en reaksjon, som kan si, react er jo da en, og det norske ordet er reaksjon, eller, altså dette med å, og mye av disse definisjonene på det her, for eksempel du har noe som heter at du kan ha en kjemisk reaksjon. Det har du hørt om. Reager. Det er å endres på en fysisk, psykisk eller kjemisk måte i kontakt med en annen substans. Hvilken substans snakker vi om? Guds nærvær, Guds tilstedeværelse, Guds hellige ånd. Denne substansen, Gud personlig med oss, det skaper skal skape en kjemisk reaksjon, eller en reaksjon som gjør at vi forvandles. Når du setter to ting i sammen, så er det sånn at når du setter de to tingene sammen, så endres disse komponentene til å bli noe nytt. Det er det som er meningen skal skje. Når du har et møte med den levende Gud, så skal det skje noe i deg. Du skal ikke være den samme. Det er ikke normalt det at du er den samme. Du kan skrike så høyt du vil, du kan le så høyt du vil, du kan rulle til høyre og venstre, du kan være en holy roller, eller hva du vet ikke hva du har lyst til å være. Det er helt topp det. Jeg elsker sånne ting. Men det må være noe som skjer på innsida også, ikke bare en ytre greie. Det må være noe hvor Gud får lov å berøre deg på så på dypet, at det skjer en forvandling. Kanskje ikke den er synlig akkurat der og da. Men allikevel, det er noe som blir sådd, noe som blir lagt ned der, noe som blir plantet der, som vil, hvis du samarbeider med en hellig ånd, så vil dette slå ut i full blomst. Det er meningen. At da, altså hvis substansen reagerer, skjer det en forandring når de føres sammen, står det. Jeg tror det at det er meningen, dette er det som Jakob sier, ikke sant? Vis meg din tro uten gjerninger, altså det å handle på. Det betyr ikke at du skal være gjerningsreligion, det er ikke det det handler om, men troen din må føre til noe. Og du kan jo tenke deg at jeg tror, det var ikke det jeg trodde, sier du liksom i det du snublet. Altså, det er noe med det, det skjer etter din tro, og så, nei, nå skal vi på tro nå da. Å, kjære venn, enda en sånn der greie. Men du skjønner at du trenger ikke å produsere tro, for det funker ikke. Eget strev, det hjelper ingen verdens ting. Du kan prøve å tro deg grønn. Liksom, å, jeg sier, jeg har sennepsfrø mitt, jeg har to sennepsfrø. Nei, det hjelper ikke, for det er din ære. Alt handler om Jesus. Og det er han som er troens opphavsmann og fullender. Så hvis ikke han putter trua ned i det, så har du ikke skvatt. Det betyr altså ingenting. Ja. Det er greit, jeg har tydningen på mine egne ord. Men altså, det er liksom, det ikke engang det. Er det meningen vi skal stresse og klare selv? Men det er sånn, Herre, jeg tror, hjelp min vantro. Det er sånn, Herre, legg det ned i meg da. Hjelp! Ikke den der, nei, du har ikke nok tro, vet du. Du har ikke nok tro. Nei, for meg, du er syndig menneske. Du har bare ikke nok tro, vet du. Så bare gå inn i bønn og faste, og bare, sånn, så da blir det bedre. Ja, men da, hvem får æra da? Du? Han deler ikke æra si med noen. Alt er av ham. Absolutt. Altså, for vi lover å være med, da.
Vi klarer jo ikke noe av dette selv. Skjønner du ikke hvorfor vi stresser så fælt med denne trua? Det er jo et evig fordømmelses sånn karusell på at nei, jeg har ikke nok tro og alt det. Og jeg har blitt beskyldt for å ha lite tro. Jeg har det. Ja da, det har jeg. Absolutt. Jeg har gått runden. Det kan man si. Jeg har fryktelig lite tro. Vis nok. Og det har vært liksom, ja, for eksempel, jeg har jo slitet da med ryggen. Akkurat nå gjør jeg ikke det, så nå ikke fly og be for meg, vær så snill. Det går fint. Det altså, så fort du nevner, vet du, at du har bare noe, så folk på med, åh, kan vi bruke det som prøvekanin? Det der med en gang, vet du. Men altså, det går fint, jeg har ikke vondt i ryggen nå, så slapp helt av. Men i hvert fall, jeg har slitet med den. Og jeg har fått så mye mennesker som har fortalt meg så mye oppskrifter. Jeg har tilgitt alt ifra flua som sneia nesa mi til, jeg vet ikke, tanter og slektsledd, og jeg har tilgitt alt mulig rart. Ja da, det har jeg vært der. Det har jeg gjort. Ja da, jeg har tilgitt meg selv for å ha beveget meg med i denne ryggen. Da. Jeg har til og med for at det er jo en sånn, vet du, du må gjøre det. Det er viktig. Det er viktig. Hvis du sparker tåa i en stol, så må du tilgi deg selv for at du var så dum og skjødesløs. At du kunne finne på å ikke se deg for. Da er det din egen skyld at du har vondt i den tåa. Det må du forstå. Hvor står det? Hallo? Hvor står det i Bibelen? Hva er det for slags teorier som de har rotet opp om at det er din skyld? Fordi at du, altså, og så tenker du at ja, nei, da kan jeg ikke bli helbredet. Da kan jeg jo bare gå her og halte. Da. Det er helt fint. Og så går du der og halter, og så kommer en eller annen gærning og skal bruke deg som sånn prøvekaniner. Da, og så klarer du ikke da, når den ber for deg, så blir du ikke helbredet. Og så får du dårlig samvittighet for det, da. Ja, for at den ødela, jeg tror at det er den som ba for meg også, da. Og så roter vi oss rundt i en sånn merkelig karusell. Og folk har jo vært til meg og sagt, ikke sant? Jo, nå har du tillit. Ja, da. Og så tenker jeg, ok, jeg har tillit. Ja, ja, jo, ja, da. Opp til flere ganger. Ok, ja. Ja, nei, men da er det ikke det. Ok, ja, men da har du ikke tro, Solfyr. Ja, du har ikke tro, skjønner du. Ja. Nei. Det kan nok hende at jeg kanskje ikke har det. Og så kan vi prøve å pumpe opp den da. Hvordan gjør vi det? Jo, det står i alle slags bøker det. Hvordan få sterkere tro, så står det i bøker opp og ned og i mente. Det står, ja, da må du lese skriftsteder, og så må du gjøre det, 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 og så gjør du det, og så gjør du det, og da får du det. Gi meg en oppskrift. Sånn. Be meg om å stå på huet borti en krok. Ja da, jeg skal stå på huet en krok. Jeg må hjelpe meg antageligvis, for jeg er ikke like mjuk som jeg var en gang. Men det er sånn, vi elsker oppskrifter. Jeg har blitt beskyldt for ikke å ha tro. Ja, det har du helt rett i. Jeg har ikke tro det helt tatt. Ikke på min egen tro, men jeg tror på Jesus. Jeg tror på han. Og på at han har sagt at ingenting er umulig. For den som tror på han. Ikke på din egen bønn. Ikke på dine egne flinkheter om hvor mye du har lest i Bibelen, hvor lite du har lest. Ikke, det handler ikke om deg. Liksom, kom nå over deg selv da. Legg nå deg selv til sies. Liksom, det står at vi er døde med Kristus. Vi lever ikke lenger selv. Hallo! La nå han få lov til å komme med sin tro i deg da. Jeg har ikke kommet dit sånn helt selv, det er ikke det, men altså, jeg kjenner at jeg strekker meg, altså, sånn som Paulus, det er sånn, ikke det at jeg allerede har grepet det, men jeg strekker meg ut. For jeg ser det, at sånn er det, fordi at Bibelen sier det. Og det er, hva er min reaksjon? Er min reaksjon da at jeg liksom, ja, nei, det funker ikke der. Det er ikke jeg som lager den lyden. Nei. Nei, det har ikke noe med den å gjøre det helt tatt. Det er bare sånn, jeg tenkte vi skulle begynne å rappe litt, så bare, ok. Ikke vet jeg, jeg slo ut en Mac en gang, så det går fint det. Ok. Altså, reagere. React. Det er meningen at det skal skje noen ting når du blir sammenført med han. Og endres som en respons på stimuli, står det. Det er også en annen. Det står å reagere på en spesiell måte som en direkte konsekvens, skråstrekk resultat av noe annet.
Å reagere å gi utslag, vise forandring som følge av påvirkning, og handle opptre på en viss måte som følge av påvirkning, og utvise endring av sinnstilstand som følge av påvirkning. Reager. Hallo? Reager når skriften treffer hjertet ditt. La det eksplodere og handle på det. React. Siste delen av det er acts. Acts er jo da igjen, er jo da det engelske ordet på apostlenes gjerninger. Acts. Aha. Ja. Apostlenes gjerninger. Og det som er litt spesielt er jo det at det er jo ikke om apostlenes gjerninger. Det handler ikke om apostlenes gjerninger. Eneste apostlene som nesten er representert der, det er jo Peter og Paulus. Det er ikke apostlenes gjerninger. Det er den hellige ånds gjerninger. Det er åndens gjerninger som beskrives i denne som vi kaller apostlenes gjerninger. Og hva gjør den hellige ånd? Hva er det han gjør når han har førersetet? Det er Lukas som har skrevet Lukas evangeliumet og apostlenes gjerninger. Og han har fokus i Lukas evangeliet, så har han fokus på Jesus. Og i apostlenes gjerninger, som vi kaller, så er det Hellige Ånd som er hovedgjennomgangstonen gjennom hele hva den Hellige Ånds gjerninger er i de kristnes liv, og hvordan den Hellige Ånd og vi har besluttet, den Hellige Ånd tok ut den og den, den Hellige Ånd ble fylt. Og det er hele veien, så er det Hellige Ånd, Hellige Ånd, Hellige Ånd, Hellige Ånd. Og da er jeg på hjemmebane, for da kjenner jeg meg trygg. For da er det ikke meg, og da er det ikke deg, men da er det den Hellige Ånd. Hovedtema i apostlenes gjerninger, det er Jesus, det er Hellige Ånd, det er frelse, det er kirken, det er misjon, og så er det forfølgelse, og det er disippelskap. Den Hellige Ånd vises så tydelig gjennom apostlenes gjerninger, som at det er han som gjør sitt verk gjennom sitt folk. Det er han som virker i oss med kraft. Den er kraften som Jesus sa at denne skulle være tilgjengelig for oss alle. Jesus sa det er til gagn for dere at jeg går bort, for hvis ikke så kan jeg ikke sende den Hellige Ånd som Faderen har lovet. Så jeg sa, skal jeg begynne med Hellige Ånd igjen nå? Ja, til den mynten detter ned. Hallo, reager da på budskapet om at dere må bli fylt med den Hellige Ånd så dere får kraft til å tro, kraft til å gjøre undergjerninger, kraft til å virke i det han har sagt. Reager da! Jeg snakker like mye til meg selv, altså, så det er ikke sånn der, du vet, hver gang du peker på noen, så har du liksom minst tre fingre som peker på deg. Du vet det. Så det er like mye til meg. Det hender jeg hører på noen som preker med og tenker, kjære Gud, tenker jeg, det er jo livsfaller her. Og det står da, ikke sant, at det står i apostlenes gjerninger, så står, vi kan gå dit, det kan vi jo godt gjøre, for vi må ha Bibel, for ellers blir jo dette her helt feil. Det er jo ikke teologisk i det hele tatt hvis vi ikke har Bibel. Vi kan jo ta en tur til apostlenes gjerninger da, eller den hellige ånds gjerninger, men vi kan jo ikke skrive om dette her, det er jo ikke pent. Da får jeg vel høre at jeg driver og lager en ny Bibel også. Aldri godt å vette. Takk, Jesus. Første vers, kapittel 1. Apostlenes gjerninger 1:1. Den første boken skrev jeg, Theophilus, om alt det som Jesus begynte med å både gjøre og lære, inntil den dagen da han ble tatt opp til himmelen, etter at han ved den hellige ånd hadde gitt sine befalinger til de apostlene han hadde utvalgt. For dem fremstilte han seg levende med mange beviser, etter at han hadde lidd, og i 40 dager viste han seg for dem og talte om dem om det som hører Guds rike til. Og da han var sammen med dem, bød han dem at de ikke skulle forlate Jerusalem, men vente på det som Faderen hadde lovet. Det som dere, sa han, har hørt om av meg. For Johannes døpte med vann, men dere skal bli døpt med den hellige ånd, ikke mange dager heretter.
Og de som nå var kommet sammen spurte han og sa, «Herre, er det på den tiden du vil gjenreise rike for Israel?» Og han sa da til dem, «Det er ikke deres sak å vite tider eller timer som faderen har fastsatt av sin egen makt. Men dere skal få kraft. I det den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner, både i Jerusalem og i hele Judea og Samaria og like til jordens ender.» Og da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok han bort fra øynene deres. Kjære tid, vi kan stoppe akkurat der. Det er Jesus underviste om det her. Og hvordan kan vi tro at vi skal klare å leve det livet som de første kristne opplevde, som var førstegrøden, som var de første. Hvordan skal vi kunne leve det livet her uten det som Jesus sa at vi trengte? Jeg tror Jesus vet hva han snakker om. Vi trenger den hellige ånd. Han sa, ja, men vet du, jeg var jo her forrige gangen, og da ble jeg fylt med den hellige ånd. Ja, det står faktisk, bli fylt av ånden. Igjen, og igjen, og igjen. Og derfor, ja, men jeg hadde en så herlig opplevelse, liksom i 1963. Ja, fint for deg. Men etter det da? Det er meningen at du hver dag skal finne styrke. Men dere skal få kraft, og det er sånn som jeg kjenner det. Når jeg kjenner at jeg har ikke denne trua da, så sier skriften allikevel, Solfrid, du skal få kraft til å tro. Og når jeg sier at jeg forstår ikke hva denne Bibelen snakker om, jeg skjønner ikke det skriftstedet her, så sier Bibelen igjen, Solfrid, du skal få kraft til å forstå hva det står her. Så jeg vet ikke hvordan jeg skal vitne for mennesker, hva skal jeg gjøre for noe? Så sier Bibelen igjen, du skal få kraft. I den hellige ånd kommer over deg. Det løftet, det ringer i øra uansett hvor jeg er. Og jeg kjenner at nei, uff, jeg er så sliten. Ja, men du skal få kraft. Jeg vet ikke om jeg skal gå til høyre eller venstre. Jo, du skal få kraft. Hele veien så er det at du skal få kraft. Men det som er litt spesielt her, at vi skal tilbake til apostlenes gjerninger. Og det er sånn. Men vi skal... Hvis du har med deg Bibel, så skal vi til 2. Mosebok. Jeg er veldig glad i Gamle Testamentet. Jeg er veldig glad i Gamle Testamentet. Og det som også er at de første kristne, de hadde bare Gamle Testamentet, de. De hadde de gamle bokrullene, de. Og der fant de gulla, så der står det om Jesus hele veien. Men der står det også om Helligånd. Der står det om ånden. Helligånd var jo til i første Mosebok, altså i første kapitlet der, så er jo Guds ånd svevd over vannet. Der var Helligånd med en gang. Smukk. Sett vakt med mine lepper, Herre. Kjære Gud. Kjære Jesus. Takk, Jesus. 2. Mosebok, kapittel 13. Her har også Gud ført folket ut av Egypt. Og han leder dem dit hvor han har bestemt at de skal. Takk, Jesus. Fra vers 18. 2. Mosebok 13, 18. Men Gud førte folket omveien gjennom ørkenen mot Rødehavet, så dro Israels barn fullt rustet ut av landet Egypt. Og Moses tok Josefs ben med seg, for Josef hadde tatt en ed av Israels barn og sagt, Gud skal visselig se til dere, og da skal dere føre mine ben med dere opp herfra. Så brøt de opp fra Sukkot og slo leir i Etam ved grensen av ørkenen.
Og så kommer det som jeg har understreket her selv. Og Herren gikk foran dem om dagen i en skystøtte for å lede dem på veien, og om natten i en ildstøtte for å lyse for dem. Slik kunne de dra fram både dag og natt. Skystøtten vek ikke fra folket om dagen, og heller ikke ildstøtten om natten. Det er Helligånd, det er Guds nærvær. Det er ledelse. Guds ledelse. Tenk, det hadde jo vært hendig i dag. Kanskje litt slitsomt på en motorvei. Skystøtten vek ikke fra folk om dagen, og heller ikke ildstøtten om natten. Guds ledelse. Han dekka dem foran og bak, og han leda dem fordi han ønska det. Han ønska å lede dem ved sitt nærvær og ved sin ånd. Og gjennom Gamle Testamentet så ser du hele veien, så ser du at Gud møter folk i denne manifestasjonen som kalles ild. Elias, han bød ild om å fare ned fra himmelen. Moses, den brennende busken som ikke brant opp. Vi hører om ildvogner. Vi hører om Gud som viser seg som ild opp igjennom hele. Vi leser i Esekiel om ild, Helligånd, ild, Helligånd, ild. Altså, hvis du studerer de tingene her, så finnes det så mye som bare peker på at den Gud som svarer med ild, det er vår Gud. Og ja, det finnes en ild til dom, ja da. Men det er ikke den Gud kommer med. Han kommer, ja, han er en fortærende ild og alt. Men han kommer for å lutre og rense oss. Han ønsker å ha en rein og skikka brud. Han ønsker ikke å ha en deprimert, sippende, sutrekjæring, for å si det rett ut. Altså. Sett vakt ved leppene mine, var ikke så. Det står i Bibelen at Jesus forbereder seg på å ta imot bruden, som er menigheten. Og han ønsker å rense oss og forberede oss og se til at vi blir skikket til å stå ved hans side og gjøre det vi er kalt til å gjøre. Vi er trolova, vi er forlova med Kristus. Og den hellige ånd er forloveren. Og det står at han forbereder oss, og han gjør oss i stand til bryllupet. Og vi sitter og, har ikke dit, altså, det er jo en slags forlovelse, hva slags forlove det er han har, liksom. Vi sipper for ditt og sipper for datt, og ja, det er lov å grine, altså, når Guds nærvær kommer, men det er sånn, ja, hvis vi bare hadde det, og bare hvis vi hadde sånn, og hvis bare pastoren hadde skjønt meg, og hvis bare jeg hadde hatt flere nådegaver, og hvis jeg ikke hadde hatt så mye menneskefrykt, og hvis jeg ikke, og hvis om at det er som at det er ditt og datten, hvor står det i Bibelen? Står ikke det heller? Står det at vi har fått alle ting med ham? De så opp til ham og strålte av glede. De kunne se på ham uten skam, uten noe som helst. Men det som er problemet er jo det at jo nærmere hans lys du kommer, jo mer skit ser du. Det er liksom problemet. Jeg tenker, ja, nei, nå har jeg fiksa det. Nå synes jeg at jeg er ganske rein og hellig. Nå har jeg greid 3 dager uten å tenke noe gærent. Liksom. Nå begynner jeg å få fikse det her. Nå begynner jeg å skjønne Gud. Og så setter han på flombelysningen, for da kommer jo nærværet ganske mye nærmere. Og der ser du, oi, sånn, ja, her er en jobb å gjøre. Jesus, hjelp. Så kommer han med sin ild. Så må du legge deg på alteret, står det noe om dette med å legge seg på alteret. Og si, Herre, rens meg, styrk meg, bruk meg, ta bort, beskjær. Det står masse om disse tingene. Bli beskjært. Det å bli lutret og renset. Ja, men Gud er en god Gud. Ja, han er. Det er jo det han er. Fordi han ser at vi trenger faktisk å kvitte oss med det som holder oss nede. Vi går jo med lenker og bånd som holder oss nede. Og han sier, vet du hva? Jeg vil komme med min hellige ånds ild, og så vil jeg bare svi av hver eneste lenke.
Og så vil jeg gjøre deg sterk, og jeg vil gjøre deg, ikke sant? Hvis du skal rense en gullring for eksempel, da, ikke sant, med forskjellige ting og tang. Ja, du kan rense den i vann, og du kan rense den i alt mulig rart, men når ilden kommer, da får du tatt det i kriker og kroker. Da er det luttret. Da er det rent. Da er det skikkelig. Og det er sånn Jesus vil ha en ren brud. Men han kommer da og leder oss gjennom denne her skystøtta og denne ildstøtta. Han kommer med ild. Ikke for å brenne deg opp. Ikke for å fortære deg. Det er ikke vondt. Altså, men det kan du si, det er noe med at du kan kjenne, oi, ja, verden. Noen ganger kan man faktisk kjenne. Kan si, mange ganger når jeg ber for folk helbredelse og sånne ting, så når jeg da får lov til å legge hendene på, ikke sant? Vi spør først før vi legger hendene på folk. Hallo. Vi viser litt respekt. Men jeg spør, kan jeg få lov til å legge hendene på deg? Få lov til å be for deg i Jesu navn, fordi Jesus, han har instruert oss på det, og også de første kristne gjorde det. Det er fortsatt ikke meg. Den lyden. Men uansett, vi gjør det han har bedt oss om å gjøre, men noen ganger når jeg berører mennesker, da, fordi at Jesus bor i meg, ikke fordi at jeg er noe spesielt, men fordi Jesus bor i meg. Og noen ganger når jeg legger hendene på mennesker, så sier de, jeg kjenner den varme, hva er det her? Det er den hellige ånd. Og den hellige ånd som jobber. Det er sånn, ja, men, ja, og så sier jeg kanskje, er det vondt? Nei, det er jo ikke vondt. Ja, men hvorfor er det sånn varme? Jo, det er hellige ånds nærvær. Du kan kjenne det ofte som en sånn fysisk varme. Noen ganger kan du faktisk merkelig nok, det har jeg ikke en svær teologi på, du kan merke det som kulde også. Men det er litt avgjørende hva slags type sykdom det er noen ganger. Men altså, du merker når Gud rører ved deg. Det gjør du. Så se da, med dette i mente. Husk, de første kristne, de hadde Gammeltestamentets Gud i sinnet sitt. Det er en Gud som svarer med ild. Det er en Gud som kommer med ildsky, eller skystøtte og ild. Nei, men kjære til ild. Nå datte jeg ut. Ja. Det er en Gud som kommer med ild. Han som svarer med ild, det er Gud. Sant? De har all denne undervisningen. De hadde masse. Altså det er så mye. Jeg kan ikke ta liksom den runden der. Men jeg anbefaler et studie på det. Hvis du kjenner at dette her er litt usikker på. Er dette Gud? Johannes, han sa om Jesus. Når han sa at Jesus, han skulle døpe med den hellige ånd. Og ild. Det er Guds nærvær. Det å være bærer av Guds nærvær, det er å være bærer av denne ilden som setter hjerter i brann. Emmausvandrerne sa det brant ikke våre hjerter. Det er noe med at hjertet blir i brann. Du brenner, men du brenner ikke ut, du brenner ikke opp. Du bærer Guds ild. Du bærer lyset. Du er fyrlykta. Du er den varden som når mørket er som mørkest, så lyser du. Ikke sant? Det lille lyset jeg har, det er jo for pingler, det er jo vranglære. Unnskyld at jeg sa det, for nå ødela jeg vel sangen din. Men altså, vi er ikke et lite lys. Vi er en hel fakkel. Vi er fulle av Guds kraft og Guds ild. Men det er bare noe med å slippe det ut, da. Reager! Halleluja! Nå kan du ta apostlenes gjerninger igjen. Og mange av dere som har hørt meg preke om det her tenker, ja, nå skal jeg si det igjen. Ja, det skal jeg. Det skal jeg, skjønner du. Takk, Jesus. Oi, oi, oi. Takk, Jesus. Ok. Hvor skal vi? Er det noen som vet hvor vi skal? Ja, halleluja. Vi skal starte i vers 17. Kapittel 2, vers 17. Takk, Jesus. Her repeteres en profeti som sto i Gamle Testamentet, Joel 3:5. Og det er noe igjen, altså de stadfestet det som skjedde i de gamle skriftene, som de kjente til. Så Peter han står frem her, og så forteller han hva det er som skjer. Og han siterer da fra Gamle Testamentet, fra Joel 3:5, så sier han, vi kan ta fra vers 16 da, men dette er det som er sagt ved profeten Joel.
Det skal skje i de siste dager, sier Gud. Da vil jeg utgyde av min ånd over alt kjød. Deres sønner og deres døtre skal tale profetiske ord. Deres unge menn skal se syner, og de gamle blant dere skal ha drømmer. Selv over mine treller og trellkvinner vil jeg i de dager utgyde av min ånd, og de skal tale profetiske ord. Jeg skal gjøre under oppe på himmelen og tegn nede på jorden, blod, ild og røykskyer. Solen skal bli forvandlet til mørke, og månen blir til blod. Før Herrens dag kommer den store og herlige, og det skal skje. Hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Nå er vi altså i den hellige ånds gjerninger. Og så går vi tilbake. Hva skjedde før han begynner å få snakke om og undervise om det her? Hva skjedde før det? Her sitter altså disse med denne historien i hodet. De vet, de har blitt opplært i skriftene. Flere av dem har sittet ved prestens føtter fra de har vært 5 år. De har vært på sin bar mitzva, som er deres konfirmasjon. De har fått undervisning i alle disse tingene i skriftene. Hvem Gud er, hvordan han førte dem ut, hvordan han ledet dem med ildskyen, hvordan han ledet dem trygt gjennom ørken, hvordan han beveget seg. Og, jeg vil se. Jeg må bare gjøre sånn, for jeg skal ha en oversettelse til. Jeg må ha den. Skal vi se. Fortsatt kapittel 2. Fra vers 1. Og da pinsefestens dag var kommet. De hadde pinsefestens dag før ilden falt. Før ånden falt. Hallo, det er en jødisk høytid. 50 dager etter påske. Hvor de feirer at ordet kom ned. Det er det de feirer. Og litt mer da. Ja. Og da pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet på samme sted. Hvem er alle? Ja, det var ikke det. Men hvem er alle? Var det de 12 disiplene? Hvor mange var samlet på øvre salen? 120, ja. Var det da 12 disipler? Nei. Hvem var alle de andre? De som fulgte Jesus, ja. Og hva slags folk var det? Det var kvinner, det var barn, det var fiskere, det var sikkert både garvere, og det var all verdens av forskjellige slag av folk som fulgte Jesus. Og det er veldig mange som har en sånn lære på det at ja, nei, det var kun apostlene som hadde det her. Og det var kun på den tiden der. Nei. Og det har jeg lyst til å bare banke inn ganske så kjapt. At vet du hva? Her var det 120 samlet. Ja, de var bare i bønn. De hadde 10 dagers bønnemøte. Hvor de var i bønn. Ja, og de løfta sin røst. Og det var ikke noe snakk om liksom, nei, du er dame, så du får ikke lov å være med her. Eller nei, du er prest, du får ikke lov. Eller nei, du har vært fisker, og det stinker fisk av deg. Det var ikke, altså, ingenting. Du er for ung, du er for gammel. Det er ingen... Jeg ble god for deg den dag. Kjære Jesus, ja. Det var en som ble sterkt berørt av den. Ja, skal vi... Kjære Jesus. Ok. Det er bare liksom å få disse faktaene på plass, for vi har så mye rart for oss på sånne ting. Og så står det, da kom det med en lyd ifra himmelen. Som når et veldig stormvær farer fram og fylte hele huset der de satt. Så denne lyden, den var faktisk, de sier at de kunne høre den over hele Jerusalem, sier de. Den var så voldsom som et mektig stormvær. Og tror du disse disiplene hadde hørt om han som kom i stormværet? Hæ? Og hvordan Moses gikk opp på fjellet i stormen? Hvordan Gud kom med sin mektige stormvind. Hvordan han bare kom igjennom dalen. Hvordan han har berørt mennesker. Hvordan det er ild og tordenskyer og lyn og alt mulig rart. Oi, oi, oi. Det tenkte jeg. Du sitter der på øvre salen. Du har hatt et bønnemøte. Jeg vet ikke hva slags bønnemøte du har, men jeg tar gjerne et sånt et. Og du sitter der og liksom, kjære Jesus og tilbedt. Og så plutselig så hører du en lyd som bare, oi. Og du kjenner igjen denne fra skriftene.
For du vet at dette her en lyd som ikke menneskelig. Dette en lyd som ikke noe som menneskeskapt. Du vet det en lyd som bare fyller hele rommet. Fullstendig. Nå snakker vi om rommet. Vi har jo ikke begynt å snakke om folk enda. Guds nærvære var så enormt. Og sier jeg en stille susen. Ja, akkurat da kom han ikke så veldig stille, synes jeg da. Det synes jeg da absolutt ikke. Jep. Og så videre. Og det viste seg for dem tunger like som av ild. Som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Og så, da, ble de nesten alle sammen. Takk. Alle sammen. Selv om det lukta fisk, Dag. Alle ble fylt med den hellige ånd. Og de begynte å tale i andre tunger alt ettersom ånden ga dem å tale. Og senere forklarer jo da Peter at dette det som profeten Joel hadde profetert. De henviser til gamle skriftene. Den Gud som svarer med ild Gud. Har Gud forandret seg? Oi, sen. Hvorfor forventer ikke vi å se det i dag? Hvorfor forventer ikke vi å se en Gud som svarer med ild i dag? Det blir jo vettaskremte så fort du snakker om ild. Nei, guri, det der kan vi jo ikke. Nei, vi skal ha et stille bønnemøte her. Nå må ikke forstyrre oss da. Vekkelse, vet du, folk blir morragretna og sånt. Men det som da, det at jeg har jo en nydelig oversettelse her, skjønner du. Og så har jeg jo noen vi koser oss med skrift da. Nå skal vi bare se om vi finner det, for den jo da på engelsk, da, så jeg må kanskje prøve å oversette da. Nå skal vi se. Hvilke vers dette i da, Gunnil? Ja da. Skal vi jo... Det er vel i vers 3. 1, 2, 3. Der ja. Haha. Ok. Jeg skal prøve på engelsk først, skal jeg prøve å oversette. On the day Pentecost was being fulfilled, all the disciples were gathered in one place. Så på den dagen som på pinsefestens dag, så var altså disiplene da samlet på et sted. Suddenly they heard the sound of a violent blast of wind. Det var altså, plutselig så hørte de da lyden av en voldsomt blast. Ja, nesten som en sånn, den voldsomme lyden av vind. Rushing into the house, som da kom inn i huset. From out of the heavenly realm, altså at den kom fra den himmelske delen. The roar of the wind was so overpowering, it was all anyone could bear. Altså det brølet og det bråket fra den vinden var så overveldende og så kraftig, at det var alt noen i det hele tatt kunne klare å bære det, så de hadde ikke mulighet til å høre noe som helst annet. Then all at once a pillar of fire appeared before their eyes. A pillar of fire det samme som vi leste om i Moseboka. Ildstøtten. Den søyla, ja. Så står det på en fotnote her, så står det, this was the pillar of fire that led Israel from bondage into the promised land. Dette var altså denne pilaren av ild som ledet Israel fra fangenskap inn til det lovede landet. The same pillar of fire manifested here to initiate a new beginning from dead religious structures into the powerful life of the spirit. Den samme pilaren av ild som ble manifestert her til å initiere en ny begynnelse, en ny start fra død religiøs struktur inntil til en kraftfull måte å leve på i ånden. Each believer, hver troende, received an overpowering flame of fire. Hver eneste troende mottok sin egen da, overveldende flamme av ild. Altså ildstøtten som sto i dette rommet,
den delte seg opp I 120 deler og satte seg på hver enkelt en av dem. Den samme ild, den samme søyle, dette ble gitt til apostlene, men også til alle de andre. Dette, den samme som du leser om der. Tenk deg når de satt der og tenkte, nei, du har jo ild på hodet ditt. Oi! Og hår brenner jo fort opp da, for de som har det. Og det brenner ikke opp. Jeg har vært på steder før jeg ble frelst, hvor jeg kanskje var litt ivrig når det var levende lys, og det var ikke særlig hyggelig, fordi jeg tok fyr I luggen opp til flere ganger, og det var ikke noe pensyn, skal jeg bare si det. Men her, det brant ikke opp. Det var ikke noe. Det var ikke noe. Og tenk på liksom hvordan Gud, den Gud som svarer med ild, han rører ved deg, men han ødelegger deg ikke, han skader deg ikke. Han, hvert hårstrå på hodet ditt telt. Men han ønsker at du skal være bærer av denne illen. Du skal ha denne illen. Ja, du kan ikke fly med den på hodet hele tiden, for det vil jo bli litt merkelig. Du kan tenke deg når du stikker bort på priks her, eller på Rema 1000 eller noe sånt. Og det vil jo være veldig merkelig hvis de kommer ut her fra alle sammen med hver vår flamme. Det skjønner vi. Men det som at Gud har faktisk gjort det sånn at det her skal gå ifra hodet og ned I hjertet. Vi skal være brennende I ånden. Utslokk ikke ånden, står det. Vi skal være brennende I ånden, ha brennende hjerter og være skikkelig sånn at det hender noen ganger at man faktisk kan se at det lyser av folk. For det noe med at de bærere av hans nærvær. Og da det han som får ære. Da det han som gjør det. Da det han hele veien, og det ikke noe andre som skal ha ære enn han. So then all at once a pillar of fire appeared before their eyes. Rett foran øye på dem. It separated into tongues of fire that engulfed each one of them. Det delte seg inn I tunger av ild, som engulfed jo, hva det beste? Rested over them. Altså, de ble helt innhyllet. Liksom, egentlig I dette her. Jeg tror ikke det var en sånn, det lille lys jeg har. Jeg tror de var innhyllet I det her. Der kom det en lyd til. Jeg vet ikke hvor det kom. Jeg beklager. Jeg skal liksom være en syndig predikant, men det gikk over på et eller annet tidspunkt. Jeg vet ikke hva som skjedde. Men du skjønner det at altså, kan du si, det som da skjer jo det at sånn etterpå da, så sto det jo liksom det at det sto her at når dette skjedde med folk da, så sto det at alle ble forferdet og var I villrede, og den ene sa til den andre, hva kan med dette være? Men andre sa, spottene de fulle av søt vin. Og hvorfor sa de det? Antageligvis fordi de så ut som de var fulle av søt vin. Når den hellige ånd fyller deg, så mister du alle hemninger. Hvordan skal vi nå en verden? Jo, vi skal være uten hemninger. Uten frykt. Uten noe som I full tillit. Og det får du ved å motta den hellige ånds dåp. Og motta også fylden av hans herlighet. Og si, Herre, jeg må ha det her. For jeg, ja da, du kan jo vitne, så du blir jo helt blå I ansiktet. Det jo kjempegøy. Altså, når jeg ble frelst, og jeg ble jo åndsdøpt. Jeg gjorde jo feil, jeg ble jo åndsdøpt før jeg ble døpt I vannet. Ja, da. Men det funker fortsatt, da. Det holder. Selv om det noen som mener det teologisk feil. Da. Man skal egentlig ikke kunne bli døpt I den hellige ånd før man blir døpt I vann. Da. Men jeg gjorde noe det, jeg brøt regelen allerede da. I hvert fall I min menighet. Da. Men uansett da, så jeg ble jo døpt I den hellige ånd. Jeg talte I tunger, jeg hadde alt dette her, greiene her, sånn, og det var jo bare sterkt, og det var herlig, og jeg var brennende, og jeg var nyfrest, og alt var helt fantastisk, men det var ingen som fortalte meg at jeg måtte jo fortsette å ha ved på bålet. Jeg måtte jo fortsette å holde dette brennende, så jeg havna jo bort I litt andre sånn greier, folk som på en måte tenkte at ja, da, det går jo fort over. Bare vent, det går over, så blir du som oss. Ja. Og så tenkte jeg, ja. Jeg protesterte en stund, men etter hvert så skjønte jeg, nei, det var vel ikke noe håp her, jeg blir som alle andre. Ja. Men så var det noe av dette ropet inni meg som sa at, vet du hva, Herre, det står
at du skal kunne drikke deg uttørst. Du skal kunne komme til han, og du skal kunne få lov å kjenne at du blir mett. Du skal få lov å komme til han, og du skal kjenne at dere skal få kraft i den hellige han kommer over dere. Du skal få lov å komme og kjenne at, vet du hva, når ikke du vet hva du skal be om, så kommer ånden oss til hjelp. Ikke sant? Du skal få lov å kjenne den der drivkraften, hvor ikke du trenger å dra deg etter øra og være flink kristen. Jeg var på pubber og barer, jeg var overalt, trakk tater i alle lommer og var helt vill, ikke sant? Men det gikk over. Jeg måtte ha noe mer, jeg måtte ha sterkere lut, jeg måtte ha sterkere kraft for å kunne holde meg brennende uten å brenne opp. Jeg ble så sliten av meg selv, du vil ikke tro hvor slitsom jeg var. Men jeg da fikk et møte her, det faktisk, i dag er det 5 år siden jeg kom hit. 22. mars 14. Altså jeg har jo vært der, hadde jo vært her før. Og jeg kjente et rop i meg, at jeg må ha noe mer. Jeg talte i tunger, jeg ba for syke, jeg vittnet, det skjedde masse forskjellige tegn og under og ting og tang. Jeg profeterte, jeg opererte i nådegavene, jeg prekte, alt disse tingene. Jeg gjorde de tingene der, men jeg kjente, vet du, at dette er ikke nok, jeg må ha mer. Jeg må ha mer, mer av deg, Jesus. Og så sa folk, ja, men du skal ikke be om mer, for du har alltid Kristus. Så jeg tenkte, ja, unnskyld da. Men allikevel så var det inni meg, vet du, jeg må ha mer. For jeg har ikke kraft nok til hverdager, jeg har ikke kraft nok, så jeg må ha mer. Og dermed så var jeg i den posisjonen her at etter at jeg hadde prekt, og så som Anne-Rene snakket om, så plutselig så trodde jeg at jeg hadde satt på en om under prekestolen. For jeg følte som, det var flammer som slo opp, det var et eller annet sånn varme. Og så møtte Gud meg helt spesielt. Han møtte meg helt spesielt og slo helt beina under meg og satte meg, for jeg var liksom i en retning, men det var på en måte det jeg ble slått rett ut av banene og begynte å bevege meg på en helt annen måte med den hellige ånd, og det har forvandlet livet mitt, og har startet en reise. Det var ikke ett møte som forvandlet det, det var starten på ett møte som gjorde at jeg gikk videre og begynte å gå og begynte å søke mer, fordi at jeg hadde fått smakt det, så begynte jeg å søke mer. Og da sier jeg igjen, det du som skjer med deg her, det du gjør med det avgjør reisa videre. Hvor brennende i ånden du er. Du kan ikke bare komme hit og drikke en gang iblant og tenke, ja, det var jo fint, jeg må vente på neste møte. Ta det du får, og løp med det. Fordi du får det av Herren. Det er ikke dette lokale, det er han. Og det er bare han. Og det er ikke jeg som kan fylle deg med en hellig ånd og ild. Det er det han som gjør. Og da, men da må jo du ville det, selvfølgelig. Det er jo helt frivillig. Og det er noe med det at jeg møter mennesker som sier at ja, vet du, jeg tør ikke. Så sier jeg, men vet du, hvis du vil, så kan vi be om at du skal tørre. Så kanskje neste runde så tør du. For det har noe med å ta reisa og gå skrittet og få lov å komme. Altså, ikke alle skal... Altså, vi er så forskjellige. Sånn som Kåre her, ikke sant, som bare stakk nesa inn og satte seg på bakerste benk. Så turte han å ta skrittet i sitt eget tempo. Jeg tror det er utrolig viktig å ta skrittet i sitt eget tempo. Og jeg har ingen anelse hva Guds ånd skal gjøre her i kveld, eller gjøre her i helgen, jeg vet ikke. Men jeg vet det er bra. For vi kjenner hans nærvær. Men det avhenger av hvor mye er du villig til å si, Herre, her er jeg. Gjør hva du vil. Hvis du sitter her og tenker og lurer på om de har evig god kaffe eller om de har friløs, så er du liksom, da gå og ta deg kaffe først. Og så kan du komme opp, og så kan du... Altså, ikke la hjernen spore av, fordi at vi har alle slags distraksjoner. Vi tenker dit, og vi tenker datt. Altså, nå er det, kan du si, hvis du tenker at nå må jeg ha tissepause, så er det lov akkurat nå, men nå skal vi gå til forbønn. Vi skal gå til forbønn. Og det som skjer er at da jeg skrur av kamera, som vi sa, alt som skjer her sånn, det skjer med den dypeste respekt for Guds nærvær. Det som skjer når Jesus møter oss, det er hellig. Og det som er her, det blir her. Det er ikke noe som skal sladres om på bygda og forskjellige ting og tang. At nei, og jeg ser nå, oi, oi, oi. Nå var det som bjørn min, og så han lå på huet opp i blomsterpottet. Har dere sett det? Ja. La oss bare, altså, dere skjønner, dette her, det handler om respekt for det som er hellig. Og har du lyst til å skrevle og prate, så gjør det gjerne i gangen eller nede. Det er kjempeherlig med det sosiale, men her inne så ærer vi Guds nærvær. Og så gjør du det som kjennes naturlig for deg. Jeg vil helst at du kommer opp til forbønn. Jeg vil helst at du ikke sitter, for det er veldig vanskelig å få gitt deg en klem når du sitter.
Men du sliten I beina, så får du lov til å sitte selvfølgelig. Men jeg vil helst at du kommer inn for den levende Gud, med den respekten han skal ha. Og så sier du, Herre, ikke min vilje, men din. Så lar du han gjøre akkurat det han vil. Reager på det du kjenner I hjertet ditt. Det din jobb. La når du kjenner disse tingene bare driver deg, så søk ham. Om du søker det på bakerste benk eller foran, det ikke mitt problem. Det viktigste at du søker det. Fordi du trenger det. Til å lese skrift, til å ha tro, til å vokse I nåde og kjennskap, og til å komme se ham bedre. For det bare han det handler om alt sammen. Så vi kommer til å ha, jeg ikke sikker på om vi har lovsang på boks, eller om hva vi har for noe, det vet jeg ikke, men det blir liksom litt sånn. Du kan jo sitte og bare være med I lovsangen, men vi liker ikke tilskure. Vi med og engasjerer oss I bønn for at Gud skal møte mennesker og møte oss. Og alle skal kjenne seg trygge. Og jeg vil gjerne, jeg vet ikke hvor mange som har tenkt å komme fra, men det veldig fint om vi bare gir litt plass foran her. Sånn at folk, noen ønsker kanskje å knele, noen ønsker kanskje bare å være I stillhet innenfor Gud, og litt sånn, sånn at vi har plass foran, så kan liksom ting foregå bak. I Jesu navn, du klar til å la Jesus overta? En som klar. Halleluja. En klar. En har allerede kommet fram. Så bare kom I Jesu navn, skal jeg bare gå og skru av det kameraet, sånn at vi får lov å være fri. Takk, Jesus.